Mitt spørsmål, det var egentlig litt det samme som spørsmålet, så gå litt videre på den. Jeg tror også saken fikk veldig mye oppmerksomhet i media, var ganske overrasket over det. Og jeg lurer da på om du tror at det var en kvinne som hadde prøvd at det kom så mye oppmerksomhet fra media, og om det ville ha vært det samme hvis den mann som satt i posisjon. Ja, Snorre var mulig. Jeg spurte helt, nei, svarte helt på akkurat det der med kvinnelig dimensjon i det. Jeg tror at det er en av de viktige tingene fremover. Det er å se på dette med kvinner og ledelse. Så det er bra at du fikk spørsmål. Jeg er litt forsiktig med å si for mye på det. Jeg synes det er ordentlig om noen andre også kunne jobbe med den saken. Men jeg tør å si såpass mye at nei, det vil ikke ha skjedd med en mann i denne posisjonen. Det vil ikke. Det var jeg som skrev et innlegg i Klassekampen her en dag, som hadde overskriften Pusekatt eller Kosebamse. Og jeg sa jo at det var ikke noe pusekatt. Og det har jo blitt nesten litt kjent som om de finste altså, sauer er ordrett dyr. Så det er sikkert noe som jeg må ha med meg videre. Jeg står faktisk fast på det. Det ville vært veldig uærlig av meg å gå rundt og si at jeg er myk som bare det. Så jeg sa at nei, jeg kan være tøff. Det står jeg på. Jeg fikk litt pepper i dette formnøytvalget fordi jeg var intens. Og da har jeg stilt meg spørsmålet, og det gjør jeg også i boka, er det mulig å se for seg en LO-leder som skal vinne saker som ikke er intens? Altså, skulle jeg ha sittet når en sykelønnssak kom? Så skulle jeg sitte og sagt at nei, det der var en litt dårlig sak, men eller må man virkelig si at sånn, dette går ikke, man må det ikke. Vi hadde noen språkforskere og likestillingsforskere, blant annet de også jobbet litt med ord. Når en mann er engasjert, hva er en kvinne da? Masete. Når en mann er sint, da er en kvinne hysterisk. Ja, det kan det jo. Sånn at jeg tror at akkurat de der ordspillene er litt viktige. Jeg tror det er litt fint om vi kan ta dem fram nå igjen og se på det. Målet må jo være at kvinner og menn faktisk skal behandles, eller skal være samme forventninger til menn og kvinner. Og det som jeg synes er kanskje enda større utfordring, det er jo når det blir så mye kvinner inne i dette her, så er det noen som begynner å spørre seg, jaha, gjelder det til kvinner, er kvinner verst? Og for en som har jobbet med likestilling fra jeg var 7 år, så synes jeg at det er ille, og hvis det skulle være sånn. Men derfor så er det viktig å jobbe med hvilke relasjoner har vi med oss inn i arbeidslivet. Blir det litt mer spørsmål. Takk!